romavasjon under start og landing. Ladekontakt skal ikke brukes under start og landing. Vi ønsker deg en behagelig flyreise. Snart vår tur til å ta av. Tenkte jeg skulle si litt praktisk informasjon om kabinen. Dere finner, det kan regulere stolryggen ved en spak som finnes under selve stolsetet, enten på høyre eller venstre side. Akkurat nå skal stolryggen være oppreist, selvsagt, men når dere kommer i luften siden, så kan dere regulere stolryggen der. Lyset finner dere foran på denne lille skjermen dere har rett foran dere. I øverste linje der, så er det bildet av en lyspære. Det var enkelt å finne frem. Dere sitter for øvrig i en Airbus 330-300. Har kapasitet til 396 passasjerer, og i dag er det helt fullt. Noe vi er veldig glad for, selvsagt. Og så er det 8 små babyer som sitter i fanget.
Vi skal opp I en hastighet av nesten 300 km I timen her før vi forlater rullebanen, og så klatrer vi opp til ca. 12.500 meter, eller 40.000 fot. Vi kommer til å holde en hastighet gjennom Europa på ca. 750 km I timen. 3 timer og 40 minutter altså, og vi kommer til å lande nede på Kreta på rutetid. God tur! Thank you.
Kreta. Vi beregner å lande på rutetid klokken 12 lokaltid. Husk at dere stiller klokken 1 time 5. Om litt så slukker kapteinen for fest setebeltskiltet, men vi anbefaler at dere alltid har setebeltet fastspent så lenge dere sitter ned i stolen. Vi skal komme og dele ut en liten velkomstbrosjyre til dere. Denne heter Sand Café, og her har dere en oversikt over alt vi har å tilby av drikkevarer, snacks, sjokolade og annet smått og godt. Ta en kikk i denne brosjyren, folkens, så vet dere hva dere ønsker å bestille når vi om litt kommer ut med våre velfylte drikkevogner. Til de av dere som har bestilt mat, så kan vi friste med en deilig frokostbrikke. Da er det frukt. Vi har yoghurt med musli. Litt ost og skinke. Egg. Og så får dere deilige varme rundstykker til dette. Kaffe og te, det er inkludert i måltidet. Og de av dere som har valgt å ikke spise, dere har mulighet til å kjøpe en kaffekopp. Da får dere en Starbucks kaffekopp til 25 kroner. Og alle barn og mor under 12 år, får en egen barnemeny, og her er det Lolo og Bernie som har stått for kokuleringen, og hva de har funnet på vår sprell i dag, det er jeg ikke sikker på, men det pleier å smake godt uansett. Kan dere glede dere. Vi har et bredt utvalg av underholdning, filmer og tv-serier. Den aller siste som Hollywood har å by på. For å få adgang til dette systemet så trenger dere en kode, og den kommer vi å selge til 50 kroner. Har dere også mulighet til å kjøpe høretelefoner om dere ikke har med dette hjemmefra. Foran dere så ligger det en tjukk taxfree-katalog. Her er det 800 forskjellige varer å velge ut ifra. Og her kan dere bestille varer som står i stolen og venter på dere når dere kommer tilbake og skal reise hjem igjen. TV2 hadde en test for ikke så lenge siden, hvor vi ble kåret absolutt billigst av samtlige flyselskap og taxibutikker rundt omkring i Europa. Masse penger å spare her, folkens, har dere god tid til å kikke og bestille litt varer. Og da bruker dere baksiden av denne drikkebrosjyren som dere snart får utdelt.